Aller først, tusen takk til stortingsrepresentantene som har vært med på debatten og har på flere måter utdypet den utålmodigheten jeg selv har gitt ord til i dag. Først lov til å si at statsråden sier at hun vil komme tilbake til Stortinget med egen sak. Det setter jeg selvfølgelig pris på. Jeg deler de andre representantenes utålmodighet i denne sammenhengen. Banklovkommisjonen var en ting man skulle vente på. Den tar for seg noen av de relevante problemstillingene rundt eldre i arbeidslivet, men langt fra alle. Det hadde for eksempel vært naturlig å følge opp pensjonsforliket med en gjennomgang av lovverket og tariffavtaler for å identifisere hvilke flaskehalser som finnes i arbeidslivet, som i praksis forhindrer eldre fra å fortsette i arbeid. Og jeg har pekt på en av disse flaskehalsene i dag spesielt, nemlig lovbestemte aldersgrenser for visse yrkesgrupper, men det finnes også mange andre. Jeg har min pult full av eksempler på nordmenn som stanger hodet i aldersgrensetaket. Vi husker alle politimannen Finn Abrahamsen, som sier i avisen for noen få år siden at han ville sagt ja, tvert, dersom han hadde fått spørsmål om å stå utover 60 år. Vi vet at for eksempel bedrifter som Aker Solution er et godt eksempel på selskap som jobber aktivt for å tilrettelegge for medarbeidere som ønsker å jobbe utover ordinær pensjonsalder. Vi er kjent med et innbyggerinitiativ i Bærum kommune, der en av bygdas fastleger nå må forlate avtalen med kommunen, men pasientene ønsker at han kan fortsette, og det ønsker han egentlig også selv. Jeg har også brev fra fysioterapeuter som stenger i akkurat det samme taket. Vi husker også domorganisten i Bergen, Mangersnes, som heller ikke gjerne ville forlate arbeidsplassen. Før nyttår ble jeg blant annet kontaktet av en fortvilet arbeidsgiver i en liten bedrift som hadde ansatte over 67 år. Og da denne ble langtidssykemeldt, så betalte Folketrygden bare 2 måneder med sykepenger, mens tariffavtalen sa likevel at han hadde rett til 12 måneder. Bedriften satt derfor igjen med regning for 10 måneder i lønnsutgifter. Konklusjonen for arbeidsgiveren var jo denne: de ville aldri kunne ta igjen sjansen på å ha inn noen i bedriften over 67 år. Så da må jeg spørre statsråden om hvordan stemmer dette overens med målene med pensjonsforliket. Denne saken vi har diskutert er bare et eksempel på hvordan det er vanskelig for eldre å stå i arbeidslivet så lenge som de ønsker. Og det offentlige, stat og kommune, er i alle fall en stor arbeidsgiver og burde gå foran og se på mulighetene til å lempe på noen av disse tingene og brøyte rydning. Jeg siterer statsråd Aasrud i debatten vi hadde i oktober 2010, at en del arbeidstakere kan oppleve 70 års aldersgrense som diskriminerende fordi den kan være til hinder for videre deltakelse i arbeidslivet. Dette ønsker vi ikke.